Vi skal forflytte oss til Nord-Korea, og det er over 2 måneder siden en kraftig flom rammet landet. Det var en tyfon som utløste den verste flommen i landet på flere ti år. Hundrevis av mennesker omkom, og det blir estimert at over 70 000 mennesker ble heimløse. Mer enn 600 000 mennesker mistet tilgangen på rent vann i området, ifølge FN. Hjelpeorganisasjoner har lenge advart mot situasjonen i området. Da skal vi til en som har besøkt dette landet for kort tid siden. Øyvind Dovland, du er med oss fra Kristiansand. Og du har fortalt oss at du blant annet har besøkt en flomrammet dal i Nord-Korea, der det regnet 300 millimeter på ett døgn, altså det vil si 30 centimeter bare det siste døgnet. Fortell litt om det synet som møtte deg der. Nei, det var, vi kom opp da i ca. 2000 meters høyde og så utover en dal i kommunen Musan. Dalen var ca. 3 kilometer bred og ca. 3 mil lang, med høye fjell på begge sider. Og det som befolkningen fortalte oss da, det var jo at i bunnen av den dalen, hvor husene var bygd og landstilte, Vi er ikke så heldige med teknikken i dag, Kjetil. Vi hadde litt problemer med, men nå har vi det med fortsatt, Øyvind Dovland. Ja, nå kommer jeg inn igjen, så jeg. Ja, altså det kom opp til en høy dal. Hvordan så det ut der? Jo, altså, i den dalen, så den så akkurat ut som et badekar, for å si det sånn, med høye fjell på begge sider. Og var det en landsby da i enden av den dalen, ca. 3 mil lenger inne. Og der var det bygd en landsby, og når vannføringen begynte å stige til 3-4 meter i bunnen av dalen, så ble alle husene som var der, de forsvant rett og slett. Og 13 000 hus ble da revet vekk der i Musan kommune, der som jeg besøkte. Dovland, du har vært 7 ganger, så vidt jeg har forstått, i Nord-Korea, blant annet for en organisasjon som heter Evangelisk Orientmisjon. Dette er et lukket land. Hvordan ser vanlige folk i Nord-Korea på deg som utlending og hjelpearbeider? Ja, altså jeg opplever jo vi er jo invitert på vegne av helsedepartementet til å utvikle ulike prosjekter i samarbeid med helsedepartementet og i samarbeid med lokalbefolkningen. Og jeg opplever det som veldig positivt å være med på dette, og møter mange positive mennesker som er positive til meg og ønsker utvikling i landets helsesituasjon, som det for øvrig ikke bidrar til å møte fra myndighetens side. Du jobber jo, som Kjetil var inne på, for en misjonsorganisasjon. Finnes det kristne i Nord-Korea? Ja, det tør ikke jeg svare på. Det er jo i landet der, så er det jo som vi vet, en motstand mot det å tro på Gud. Så jeg har selv ikke vært i kontakt med kristne mennesker inne i landet. Dovland, vi ser jo stort sett enten propagandabildet fra hovedstaden med folk i fine klær og vare i butikker, eller bilder som er smuglet ut fra konsentrasjonsleirer. Hva er egentlig sannheten om livet i Nord-Korea? Nei, altså, det er jo liksom litt to del, for det som vi stort sett får lov til å ta bilder av, det er jo selve Pyongyang, hovedstaden. Og mitt inntrykk er at der har folk det relativt bra. Det bygges mye nye bygg, og det satses mye penger på at hovedstaden skal se bra ut. Men så er det ikke lenger enn at du kjører en tur en 15-30 minutter ut forbi byen, så er situasjonen helt annerledes. Og FN har jo blant annet utarbeidet en rapport som sier det at 30% av befolkningen lider av konstant underernæring. Og det er jo de menneskene en møter når en jobber i de prosjektene som Evangelisk Hjelpemisjon har vært involvert i. Fattige mennesker som har det veldig vanskelig. Skal du tilbake dit nå om kort tid?
Ja, altså planen er jo, det ble vi jo lovet av helsedepartementet, å komme tilbake igjen til musene. Og det som vi... Vi har jo blant annet bidratt med 14 drivhus der oppe, som foreløpig var tenkt til å bruke som telt. Mye av matjorda forsvant i flommen, og vi har planer om til våren å komme opp igjen der og lære de å kompostere jord, og også sette opp disse drivhusene, slik at de kan dyrke grønnsaker og få seg næringsriktig mat. Dovland, du får ha lykke til med prosjektet videre i Nord-Korea, og takk for det du var med oss her på Nyhetskanalen en søndagsmorgen.